godt. Da skal vi ut på sopptur. Langt inn i Hakadal. Sopp? Voyage du champignon? Ja. Ah! Champignon er sopp. Vi skal på Le Voyage du champignon. Det høres litt finere ut av en sopptur. Ja, gjør det. Sopp er et veldig fint år. Da er vi tilbake igjen. Skal vi plukke sopp? Synes du om selfie-stikken min? Da skal vi opp i skogen. Og så skal vi se om det blir pasta eller risotto til middag med sopp. Vi skal... håper på pasta. Vi håper på pasta. Skal... men vi klager ikke over risotto. Absolutt ikke. Uma er med. Uma er med denne gangen, Uma. Ja. Vi er klare. Vi er klare. Da vi bare går litt lenger opp, og så tar til venstre. Ja, da gjør vi det. Som jeg da lærte sist, så er det å bruke brune solbriller rimelig dumt når du ser etter brun sopp på bakken, ja, så vi skal skifte her nå. All the world is green, man! Her kommer vi til et veiskille. Da har vi kommet til punktet hvor vi går av stien. Ja. Og det gjør vi her. Ha trua. Så langt har vi ikke funnet noe særlig spiselig. Vi har funnet et par, men veldig markspiste. Vi er på riktig sted. Vi er på riktig sted, var jeg? Ja. Ja. Men til oss var Carmen. Ja, Carmen skal komme. Ikke noe viktig, bare kantarell. Ganske bra med kantarell, ja. Så nå må vi passe veldig på hvor vi går. Vi er i soppland. Nå er vi i soppland. Helt klart. Vi må spise gress. Uma gresser. Ok, men da plukker vi dette her. Så har vi i hvert fall noe sopp så langt. Føles godt. Hva har vi der? Vi må gå og se. Å ja! Jeg vet. Altså, så små. Åh. Lilla vennen. Lilla vennen. Få se. Ja, men fin sopp. Og du har ikke rett, så poeng til deg. Poeng til meg? Jeg sa skrudd. Du sa skrudd. Ok. Ok, hva ja. Godt han. Godt han. Det er kantarell der. Var det kantarell der? Ja. Ja, og da konsen... vi tar den. Vi tar den. The cantarells. Champignon. Ja, champignon. Le tour de oui de voyage de... Voyage de... Da renser jeg litt, får jeg litt jord her. Disse var veldig små. Du, veldig små. Mange av dem metter magen nå. Mhm. Det er vilt. Det er mye færre folk i skogen enn det var forrige gang vi var her. Da hørte vi konstant mennesker. Og vi finner jo sopp. Ja, vi gjør jo det. Det er den største soppen jeg har sett noen gang. Jeg tuller ikke. I hvert fall i RL. Sett mye sopp i RL. Å ja. Den er jo like stor som kurven. Det her også. Jeg kommer ned. Ja, gjør det. Den bør være lett for artsorakel å finne ut av. Den er jo helt... Ok. Da har vi funnet en porcini. Yeah! Liten.
proppfull av mark. Det den største soppmarken jeg har sett noensinne, så vi lar den være ved. Nå har vi gått av stien, bare for å gå på en annen sti. Vaya er borte i området der et sted. Og jeg har Uma her. Dette er riktig. Ser du noe, Porcini? Jeg leter. Vaya er nå dypt inne i artsorakelet for å klassifisere en sopp vi fant. Så å si 100% på klumpslørsopp. Klumpslørsopp, var det ordet? Det var ordet. Ok, jeg googler. Google. Ja, det er den. Ubetydelig lukt og smak. Hæ? Nå har jeg lukta på den da. Ja, ja. Men det er ubetydelig. Det er frarådes å bruke slørsopp som mat. To av artene er dødelige. På den er bæ. Ja, da har vi tatt skrittet godt inn i det herlige 70-talls brune funkydelic et eller annet. Gudene vet hva det der er. Den ser... Ja, jeg prøver artsbanken. Ok. Ja. Plan. Ja. Hør nå. Du går den veien, jeg går den veien, og så møtes vi rett frem. Ok? God plan. Ser du den? Ja. Ja? Nei. Nei. Hva ser jeg til? Hvor? Rett frem i liksom skråningen akkurat der hvor sola starter, så er det en brun liten topp jeg ser. Jeg går dit. Gjør det. Men hold deg i lov. Her er den der svamplignende greia. Den der tror jeg er litt sjelden. Er det spist nå? Så kunne du være veldig mørk spist, er det? Nei. Den var jo veldig fin. Den var jo det. Brunskrubb, rødskrubb, ospeskrubb, rumpeskrubb. Ja, veldig pen. Litt. Vi tar den med. Vi da. Ja. De trives både i skygge og i sol, så ja. Det er fukt. Skal, ja. Hva fant vi, jenter? Kantarell. Gull. Kantarell. Hvem bor her? Mauer. Nei, mauer. Det var døde for meg. Et sted inni der er Carmen. Ja, vi har mat ved. Flinke har dere vært i dag. Wow! Hva var det jeg kalte øynstikker? Ja, det er jo det der. Utrolig idiotisk navn. Einstinker. For ikke draget flue. Ja, ikke sant? Lille sopa! Ja. Kul tattoos. Hva? Umis. De var fint. Ja. Vi kom tilbake til sivilisasjonen. Det gjør vi. Hva sier du? Det gjør vi.